Kjære, kjære Alexander. Det er helt utenkelig at det er hele 3 år siden vi ble sammen. Og enda mer utenkelig er det at du ga meg den ringen forrige gang vi møttes. Jeg ser på ringen og tenker på deg hele tiden. Skulle ønske vi kunne møtes allerede i dag. Jeg klarer nesten ikke vente de 4 dagene til vi endelig skal treffes igjen. Savner deg kjempemye. Din Elinor. Unnskyld, er du kjent her? Vet du hvor Akersgata ligger, eller? Akersgata, da skal du gå ned der borte kvartal der, og så ned i gata.